Redningsvesten er ikke hva den en gang var. Dette er den typen de fleste kjøper i dag. Den er liten og nett og blåses opp når den kommer i kontakt med vann. Den er praktisk å ha på, du merker knapt at den er der. Men det er svært viktig at du har den på deg riktig. Denne her skal presse litt mellom beina dine også. Hva er det der? Det er den manuelle utløseren. Hvis automatikken ikke virker, hvis den ikke blåser opp av seg selv, så kan du dra i den for å blåse den opp. Ja, det er ikke ubehagelig. Mange kjøper en tradisjonell redningsvest til barna sine, men også dem kan bruke den oppblåsbare typen. Her skal Guro på 7 år vise hva som skjer når vesten kommer i kontakt med vann. I løpet av få sekunder er vesten fylt med luft, og hodet holdes over vannet. Vi skal også se hva som skjer når en voksen mann havner i vannet med vesten på. Denne vesten har en trykkstyrt utløser, som gjør at den aldri vil løse seg ut ved en feil, hverken av kraftig regn eller sjøsprøyt. Var det kald, eller? Ja, litt. Litt kald. Men det mange ikke vet, eller kanskje glemmer, er at oppblåsbare vester må vedlikeholdes. Årlig vedlikehold av denne vesten går ut på, etter hver sesong, blåse opp vesten, gjerne manuelt med røret her, la det ligge over natten, slik at det er, man er sikker på at den er tett. Man tørker av med ferskvann med en fuktig klut og får av salt og smuss og det som måtte være. Inni her så ligger det en bobbin, en liten tablett som løser seg opp i kontakt med vann eller fuktighet. Den byttes, vi anbefaler at den byttes hvert år. Patronen her, så lenge den er i den stand som du ser her, ikke angrepet av rust eller er korrodert, det ikke er gått hull på den, det kan man se ved å skru den ut, og at den veier det han skal, så er den i orden. Det er jo et enkelt plagg å ta på seg, og stort sett så går det bra. Stram den godt rundt livet og ta snora under skrittet, men ha den utenpå klæa, ikke ta jakka over den. Vi har sett også eksempel på at folk har den under, og da endrer den egenskapene sine.